Femundløpet 650, Birgitte Næss. Gratulerer så mye med en stor seier. Du glad, ser vi. Det bra, du har kreftet til å juble over seieren, og det kjempebra. Vi skal få prate med deg etter kvart, men vi går ut live først. Tusen takk for alle som har tro på oss.